Alright, folkens, vi fortsatt inne på Fredriks julekjøkken, og jeg har med meg vår gode gjest Thomas fra Mathuset I Skien. Han vet hva man gjør med rester også, og her har vi jo da kjent julerestemat. Ja. Kald ribbe. Kald ribbe. Hva kan vi gjøre med den som ikke tar like lang tid som å steke en hel ribbe? Det jo mye man kan gjøre med den, men det jo noe vi alle kanskje har I skapet nå. Den ser kjent ut. Ja, den kjent, ja. Og den kan brukes til mer enn bare vårrull. Ja. Så for å freshe opp den kalde ribba, I stedet for å bare varme den I ovnen, så kan vi marinere den, tenkte jeg. Det jo en ting vi kan gjøre med den. Ja. Det sånn at du bare heller den over og setter den I ovnen, eller har du kaldere biter og at vi dipper og dupper sånn? Eller? Nei, det beste jo å marinere den, etter å gjerne kutte den opp I litt mindre biter, ja. og la den gå I ovnen litt, for å få den glasert godt og lenge og få smaken til å sette seg. Det må jo bli digg. Ja. Så det ribba da, toppen av ribba, som vi har stekt opp og marinert I. Det var med chilisausen som alle har I kjøleskapet.